Ja, velkommen til det 241. programmet i serien Søvndagsskole for voksne, der professor Jakob Jævel svarer på spørsmål. Og professor Jævel, kan man si at Jesus betyr like mye for dagens mennesker som for mennesker på hans egen tid? Hvilken Jesus? Nei, vi tenkte på han der... Nei! Her må det ikke være tvil. Det finnes tusenvis av Jesus over hele verden. Og mange av dem er fotballspillere. For eksempel Jesus Maria Josef, som spiller sweeper på Real Madrid. Jesus Kristus, derimot, han var og er den universelle sweeper. Han spiller på alle verdens baner. Og han skårer ikke bare med hodet. Han skårer også med hjertet. Og tenk det, Jesus Kristus ble i sin tid solgt til romene for 30 sølvpenger. Og tenk hvilken overgangssum det hadde vært snakk om dersom han hadde blitt solgt til Roma i dag. Sellud Slettebø her mener at du her snakker liberal teologi, jævel. Men er det ikke slik at den norske kirke gjennom mange år er blitt beskyldt for å være gammeldags, stivbent og lite spennende? Jeg skjønner hva du mener. Og la meg straks få understreke at denne kritikken den er i høyeste grad berettiget. Eksempelvis finnes det ofte langt flere folk til stede på en boksekamp i Folkets hus enn i Nidarosdomen. Ja, nå visste jeg ikke at det ble arrangert boksekamper i Nidarosdomen, men... Nei, det kommer også som en overraskelse på meg faktisk, det gjør det. Men husk at kirken trenger nytenking. Kirken trenger å igangsette tiltak som bringer folk tilbake til kirken igjen. Ikke minst gjelder dette ungdommen. Derfor er det på prinsipiell basis nødvendig at man støtter kirkelig nytenking. Men hva synes du personlig, Jævel? Jeg personlig er helt imot det. Ja. Da skal vi til Jespen kirke i Trøttestad, der man har gått helt nye veier i forbindelse med årets konfirmantoverhøring. Ja, det er jeg helt imot. Ja, men nå er det ikke du som bestemmer her i NRK, Jævel. Nei, men også det er jeg fullstendig imot. Ja. Da skal vi altså over til Jespen kirke og konfirmantoverhøringen der.